Velkommen til en ny episode av Road to Party med Jamie Vardy. Fra forrige episode så husker vi at vi startet en draft der vi vant første kamp 5-2 og andre kamp 4-2. Så vi da videre til tredje kamp, og forhåpentligvis i løpet av denne episoden her så spiller vi finalen i draften. Dette var laget som vi drafta. Et veldig bra lag som jeg faktisk spilte ganske bra med. Jeg har aldri spilt med den formasjonen der faktisk, men det var faktisk en formasjon som jeg likte veldig godt. Så ja, det kan kanskje være en formasjon som jeg kommer til å bruke litt mer. Men her i hvert fall laget vi kommer opp imot i den tredje kampen. Et ganske bra Bundesliga Premier League lag som det absolutt skal bli veldig tøft å spille mot. Men vi har et ganske bra lag vi også, med både Messi og Ronaldo, så kampen starter i hvert fall. Første muligheten kommer til oss når Ronaldo leker seg langs her. Får lagt inn til Gameiro, som får til en bra heading. Messi plukker opp ballen, men får ikke avslutta. Det var litt irriterende, men vi får på mirakuløst vis et straffespark. Jeg skjønner ikke helt hvordan vi klarte å få det, men vi gjorde i hvert fall det som Ronaldo skal ta. Og jeg klarte faktisk å bom, og det som litt sykt at jeg har bommet på sånn 6 strake straffer som har tatt for at jeg spiller på en mer sånn fri bruker der jeg kan spille som jeg vil. Og jeg bommer på straffer hele tiden, jeg skjønner ikke hva det er. Men her i hvert fall så får vi en corner som vi ikke får noe ut av med det første, men vi klarer faktisk å få et frispark som Messi tar. Og vi er faktisk så nær med å klare å score på det frisparket. Messi er en faktisk utrolig straffeskytter. Nei, frisparkskytter. Her får vi i hvert fall en ny mulighet i det 33. minutt når Messi får en avslutning. Jeg ser etter det at jeg burde ha sentret til Neymar, men det gjorde vi ikke. Her kommer vi i hvert fall gjennom med Neymar og setter ballen i mål. Det var utrolig deilig å få det målet her, for at, jeg har følt at vi pushet på så sykt mye for å få det målet her. Og endelig fikk vi lønn for strevet. Så da leder vi 1-0 i det 38. minutt. Og til pause så står det fortsatt 1-0. Og vi ser på statistikken til pause at jeg hadde for så vidt fortjent å lede. Selv om det var en ganske jevn kamp sånn, men jeg hadde et lite overtak, så var jeg som hadde de aller største mulighetene. Så vi fortsetter å kjøre på i andre gang, og vi mister ballen der. Alaba, midtstopperen hennes, plukker opp ballen på egen banehalvdel og går av hele laget mitt. Jeg skjønner ikke hva jeg holder på med her. Jeg er ganske... Problemet mitt på FIFA her er at jeg er utrolig dårlig til å forsvare meg. Jeg slipper inn utrolig mange mål, og altså jeg skårer veldig mye, men jeg slipper inn alt for mye. Der har du problemet mitt egentlig. Vi kommer oss i hvert fall til en ny mulighet med Neymar her som skyter i tvellinger. Hold opp trykket, og vi får like etterpå en corner. Som dessverre blir slått veldig langt ut, men vi får faktisk nok et straffespark. Og denne gangen her så var jeg så sykt nervøs. Så jeg skulle klare å bom nok en gang, da har jeg seriøst bare gitt opp. Men vi klarer faktisk å sette ballen i mål. Prøvde å være iskald og sette ballen midt i mål, og det funket. Så da klarte vi faktisk å sette inn i straffene der. Og vi tar tilbake ledelsen da i det 79. minutt. Så i det 90. minutt så kjører jeg på en kontering. Var litt nervøs mot slutten om han skulle klare på et utligne. Men vi kjører ned langs siden her, og det var utrolig lag mot slutten av kampen her. På det ene tidspunktet så er jeg ballen på vei mot Neymar, og plutselig i det neste øyeblikket så ligger ballen i mål. Så det var litt lag, men... Den gikk heldigvis i vårt favør da, så at vi klarte å sette spikeren i kista i 90. minutt og dra i land seieren. Så vi vant 3-1 i den tredje kampen og er klar for finalen i FUTDraft. Det er veldig nice. Og forhåpentligvis så kan vi klare å vinne finalen. Men jeg følte at jeg kunne bare senke skuldrene, for at... Når jeg kom til finalen nå, så følte jeg at jeg hadde egentlig nådd målet mitt, sånn sett. Og ja,
Her i hvert fall laget vi kommer opp imot et, jeg må innrømme at det et mye bedre lag enn mitt. Gamiro har ikke vært den beste for meg egentlig, og han har, motstanderen min har Suarez da, som en utrolig god spiller på fot. Motstanderen min kommer best i gang når han dribler med Suarez, får spilt gjennom Ronaldo, og du kan ikke la Ronaldo få de avslutningene der upresset. Da kommer han til å score 10 av 10 gang, stort sett. Så han kommer godt i gang, og jeg føler at jeg må gjøre et bytte. Gamiro spilte ikke bra for meg egentlig hele den draften her, så vi setter inn på Aguero, som skal vise å være et ganske bra bytte etter hvert. Jeg får litt mer kontroll på spillet. Å få inn Aguero der med four-star skill, det hjalp meg veldig mye. Jeg har de ekstra fintene til å kunne dra med mann. De har ikke Gamiro med three-star. Men selv om jeg får litt mer kontroll på spillet mitt, så klarer likevel motstanderen min å sette inn 2-0 i det 41. minutt. Men like etterpå får vi spilt gjennom Aguero, som... det var faktisk så nært at jeg kunne ha suttet den der, og da hadde det skjedd litt annerledes ut. Rett før pause i hvert fall, så får vi tak i ballen fra en corner. Tror jeg nesten. Vi får i hvert fall ikke gjort noe mer med den. Men like etter pause så får vi til et skudd med Aguero her. Keeperen hans klarer å redde den ballen. Vi får en corner som blir slått inn mot Messi. Får ikke til å gjøre noe med ballen der. Vi får ballen med Neymar, som jeg skjønner ikke helt hvordan jeg klarte å få med ballen her. Det her er litt sånn typisk FIFA 16. Det er ofte at du får til å takle spilleren, eller få en touch på ballen, men han klarer å få tilbake ballen igjen. Det er en av de tingene som irriterer meg mest på det spillet her, at det der skjer så sykt ofte. Men her får vi kjørt et ride med Cristiano Ronaldo, spiller gjennom Neymar som klinker ut til ballen. Dessverre så går ballen midt på keeper. Vi kunne ha utlignet den her. Det hadde betydd utrolig mye. Men her får vi drible av en mann med Aguero. Får til en avslutning. Ballen havner til Messi, men dessverre så havna han på høyre foten av så jeg burde kanskje ikke skutt der. Det ble en dårlig avslutning. Men vi får en corner. Og hvem? Det er Messi som havner på forstolpen der, som får redda ballen i mål. Jeg ble litt sjokka når jeg så det var han som skåret. Men vi får utlignet til 2-2, og ikke så lenge etterpå så kommer vi gjennom med Insigne som vi har satt inn på. Og han klarer å skåre, og da har vi faktisk tatt ledelsen i det 80. minutt. Vi snudd 2-0 til 3-2 i våres favør. Det var en utrolig opphenting. Men like etterpå, jeg vet ikke, vi får taklet han både en og to ganger. Er utrolig tett oppi Messi, men vi får ikke ta det fra ballen, og han setter ballen i mål. Som var utrolig kjipt, for at jeg tenkte at nå skal jeg bare holde tett bakover, og så vinner vi finalen. Skjer på kampstatistikken ved 90 minutt at... jeg følte jeg hadde fortjent å vinne i kampen der. I andre gangen så var det total enveiskjøring. Rett og slett pisset på motstanderen min, men han klarte å få inn det lille målet på slutten der, som irriterte meg utrolig mye. Men det var ikke noe annet å gjøre enn å bare fortsette å spille like bra som vi hadde gjort i den andre gangen. Men her, jeg skjønner ikke hvordan det her skjer. Jeg får taklet han både sånn 2-3 gang. Men likevel så klarer han å få med seg ballen. Og så er det åpent i forsvaret mitt. Så Messi får komme seg gjennom og sotte ballen i mål. Jeg var så sykt irritert etter den scoringen der. Jeg føler liksom, hva skal jeg gjøre? Jeg får taklet han utrolig mange ganger. Her tar jeg egentlig bare en rå sjans. For jeg måtte ha tak i ballen og komme meg fremover. Så i tillegg så hadde jeg vel på ultraoffensivt her, så jeg satset alt fremover på slutten her egentlig. Og jeg følte han hadde så utrolig flaks på slutten av kampen her. Jeg får taklet han flere ganger, og det var bare, på slutten her så var det bare bestemt at jeg skulle ikke vinne i kampen her. Og det er fair enough, sånn er det av og til. Og jeg følte at det var utrolig unødvendig av motstanderen min å
feire på en måte her på slutten. Det var definitivt ikke fortjent at han vant den kampen her. Jeg hadde veldig uflaks i ekstraomgangen her, og jeg skjønner ikke helt hva som skjer på slutten her. Jeg bestemte meg for at nå skal jeg faen meg få inn et mål. Og han får faktisk rødt kort på slutten her. Det betyr jo ikke så mye, for han kommer til å vinne kampen her uansett hva som skjer. Men vi får det frisparket som vi tar og passer til Ronaldo, som klinker ball i mål. Og det var litt surt at jeg ikke fikk gjort noe sånn her tidligere og hadde litt mer flaks med forsvarsspillet mitt. Men jeg er fornøyd uansett. Vi kom oss til finalen, og vi får vi burde egentlig fått bedre pakker enn vi gjorde. Jeg synes vi var utrolig uheldige med de pakkene vi fikk. Jeg var litt mad på grunn av det. Jeg hadde håpet på å få noe bedre. Men vi får i hvert fall en gullspillerpakke og en premium gullspillerpakke, så det er sjanser for å få spillere i hvert fall. Jeg hadde håpet på å få litt consumables, så at vi kunne få litt kontrakter og sånn, for det trenger vi etter hvert. Men i denne gullspillerpakken så får vi Coleman, som vil passe bra inn i et Premier League-lag som vi sannsynligvis kommer til å starte med, siden vi startet med Jimmy Vardy. Så Coleman er en spiller som jeg har i Premier League-laget mitt på den brukeren der jeg bare spiller for fun. Og han er en veldig bra høyreback. Han er en av de bedre høyrebackene i Premier League. Så jeg vet ikke helt om jeg kanskje skal selge den. Nå vet jeg at St. Patrick's Day kommer snart, så irske spillere kommer til å være verdt ekstra mye. Så kanskje vi kommer til å selge den når St. Patrick's Day kommer og dere turneringene med irske spillere kommer. Vi får egentlig bare vente og se. I denne pakken så får vi i hvert fall tre Premier League-spillere. Sissoko, Kolo Touré og Gomis. Jeg tenker å kanskje ta vare på Sissoko og Touré. Gomis tror jeg ikke vi trenger egentlig, så vi tar eventuelt og selger den for å få coins ut av den. Litt usikker på om Touré tror jeg kommer til å bruke. Jeg vet ikke med Sissoko, for da må jeg eventuelt gjøre noe med Wing, for jeg tenker å spille 4-3-3. Så vi får bare vente og se. Jeg tenker kanskje å selge den, ettersom at den er høyre midtbane. Så det var egentlig denne episoden. Synd at vi ikke klarte å vinne finalen i Footdraft. Men vi har i hvert fall fått med oss litt coins nå. Spillerne prøver å selge. Få mest mulig ut av. Få mest mulig coins, så får vi kjøpt inn noen spillere til neste episode. Hvis du likte episoden her, legg en like, abonner for å få med flere videoer fra den serien her. Så snakkes vi i neste episode. Ha en fin dag videre. Ha det bra.